Tale til tekstteknologi teknologi som gjør tale om til skrevet tekst. Denne teknologien forbedres stadig og tilgjengelig på telefoner, på nettbrett og i skriveprogrammer, slik at den kan brukes overalt. Alle kan bruke denne teknologien, men for elever med store stavevansker kan det være avgjørende å lære seg å bruke slike programmer, både når det gjelder mestring av skoleoppgaver og for å kunne delta i samfunnet. I denne pakken presenteres programmer som kan brukes til å produsere lange tekster. For norsk bokmål finnes dette i Word, i Google Disk, i Interwords, i CD-ord og i Apple sine produkter. Det er også tale til tekst i Lingdys og AppWriter, programmer som er spesielt utviklet for elever med lese- og skrivevansker. Dessverre finnes det ikke programmer som gir nynorsk eller samisk skrift. Når man produserer tekst ved hjelp av stemmen, møter man de samme utfordringene som når man gjør det ved hjelp av hendene på tastatur eller med penn på papir. Man møter utfordringer både når det gjelder ordvalg, syntaks, struktur og innhold. Når man dikterer teksten, slipper man å bry seg om rettskriving, men det å gjøre talespråk om til skriftspråk gir nye utfordringer. Derfor er god opplæring med modellering av bruk av programmer og stillasbygging rundt oppgaver viktig. Tale til tekst prøvd ut i forskningsprosjektet Text Performers, og resultatene der viser at spesielt elever med store stavevansker kan ha stor nytte av å bruke verktøy. Men også elever med mer moderate vansker produserer bedre tekster med tale enn med tastatur. Her en tekst skrevet av en elev på 5. trinn på tastatur før prosjektet startet. Så fikk han prøve tale til tekst. Første test med tale til tekst så slik ut. Kontrasten fra den første teksten enorm. Trenger vi flere argumenter for å prøve? Men denne teksten viser også at det ikke problemfritt å diktere. Bruk en liten stund og noter deg utfordringer du ser med en gang. Selv om tale til tekstverktøyet har blitt kraftig forbedret de senere år, det fortsatt slik at talegjenkjenningen misoppfatter en del av ordene som sies, noe som kan gi rare utslag. Dessuten må tegn, punktum, komma og spørretegn dikteres eller skrives med tastatur i noen av programmene. Videre har vi erfart at det å snakke tekst krever egne strategier, planlegging av setninger og god kontroll over talespråket. Dette kommer det mer om senere i denne pakken. Denne første gangen fikk fortellerglede blomstre, men etter hvert når tekstene skal bearbeides, det svært viktig at hver diktert del av teksten ikke blir for lang. Blir teksten for lang, blir det for mye å holde orden på.